Det var jo gøy i starten. Det å kjenne på å være uovervinnelig. Det rushet der, det så baller det på seg liksom. Jeg visste at dette kom til å skje. Jeg klarer jo ikke å si nei, vet du. Saltbrilla. Den har gått fra å være min beste venn til verste fiende. Du, nå må du ta og skjerpe deg. Du ligger her og sutrer over at du har for mange kunder. Er det det? Du lider av et luksusproblem. Det er det du gjør.